Spiller. Hæ? Heia bloggen! Heia! Nå skal vi lage en hårvideo. Ja. Eller først så skal vi bare si at vi gjester innlegget til Hanne. Ja. Vi digger Hanne! Ja! Hanne! Hanne, you rock! Eller noe sånt. We love you! Love you! Ok, nå skal vi lage en hårvideo til Hanne. Sånn skal du se ut på håret, Hanne. Veldig fint. Så tar vi et hårstrikk her. Hanne, Hanne, om du går sånn neste gang. we love you more. We're Hva du vil, eller? gonna love you. Ja. Ja, du skal det. Ok, nei. Åh, det var fint på denne siden her, Karina. Jeg synes det var veldig fint på denne siden her. Ja. Det var liksom... ja. Ja. Og så vil jeg bare si at alle dere fanene til Hanne ser mye mer fan enn dere. Han skjønner? Og så må dere bli med på konkurransen til Hanne, for det sa hun her bare. Så her er Hanne. Der er Hanne. Yo, Hanne. Yo, Hanne. Hanne It's fra a blog. mamma. We got a party because it's your blog. We're gonna party because it's a blog. Yeah. Yeah. Ok. Hanne, vi håper du poster dette her. Fordi at gjør det bare fordi vi er glad i deg og elsker bloggen din. Ja. Var det litt plass? Nei, krise. Jeg har ikke med meg. Og så vil vi bare si at dere må være med i konkurransen til Hanne. Hva vinner vi? Hva vinner vi? Vinner vi hva? I konkurransen? Hva var det da? Ja, vi vet ikke hva dere vinner. Gavekort. Dere vinner gavekort. Ja. Jeg skal være med i hvert fall. Jeg òg. Det dere trenger å gjøre, det er å velge et plagg. Du skal bare velge noe du synes er fint på en eller annen nettside som er på Hannes blogg, som er Hanne med 2 e-er, jensenblogg.no, tror jeg. Ja. Men de vet det fordi de er inne på den bloggen og de ser det. Ja, så liksom, vi kan jo bare, ja, det er jo lett, ja. Ja, Det er veldig men nå varmt. det er Er det noen fine gutter her ute? Det er gule biler. Ok, greit. Og så må vi bare fortelle om en hore i klassen bare. Det er liksom den veldig stygg hore som vi ikke liker. Hore! Liker ikke horer! Horer! Nei. Hun fingret en kamel! Jeg har hørt at hun har fingret han er Christian og Christian Arendsen. Stakkar! Ja, helvete! Viseringen! Ja, woo! Ringen. Baksaken meg! Oh my god! Busted! Ok. Skal vi... Altså... Vi skal gymme etterpå. Og så er jeg litt redd for blåmerker og sånt. Ja. Jeg tenker vi slår meg. Altså, jeg tenker det bare de her jeg kjøpt accessories. Og så, vet du hva? Mitt forbilde er det Heidi Alexandra. Elsker henne. Jeg er perfekt. Hun er perfekt. Ja. Og Lars Tangen. Ikke han er homo. Helsike! Min gud er Lars Tangen. Og Mr. Lee. Ja. Og fjortisene. Ja, ok, greit. Nå Skjønner dere poenget? Ja, og jeg er Therese, og dette er... Hva var det du het igjen? Karina. Hva er det du het? Nei, Olga. Olga! Jeg heter Nick. Olga. Og der kommer colaen min til episode. Ja. Because my heart is yours, I'll never leave you. Though we are far apart, I'm by your side. My love is never gone, I feel it rise up.